Helt siden start, så å si, så har jeg hatt en stor drøm. Min store drøm, det var å bli trillet ut på scenen i en kjempestor kake. Hvor jeg skulle komme opp av denne kaken og synge favorittpinnen min for dere. Jeg har jo skjønt med året at liksom, jeg hadde litt høye forhåpninger til meg selv. Ja, det er greit. Men jeg tenker at vi kan møtes litt på midten. Så med deres hjelp, alle sammen, så tenker jeg at vi skal prøve å få til det her og nå. Så da kan teknikken få lov til å kutte lyden på mikrofonen min. Og så kjører vi. Aldri må du skade blomsterne, for de vet at du elsker dem. Ikke sant? Eller hva? Yeah.